lede som livsstil, det jo veldig bra. Da får man et godt liv hvis man kan ha glede som livsstil. Glede er jo en del av åndens ni frukter i Galaterne 5, vers 22. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, langmodighet, mildhet, godhet, trofasthet, ydmykhet, avholdenhet. Mot slike er loven ikke. Så da er vi ganske så fri når vi kan leve i åndens frukter. Og tre på topp. Det begynner med kjærlighet, glede og fred. Så på andreplassen her så har vi altså glede, og det er veldig, veldig viktig. Nå har jeg googlet gjennom hele Bibelen for å finne bibelvers som har med glad å gjøre, eller glede og latter og alt sånne ting. Så er det masse, masse bibelvers gjennom hele Bibelen. Evangeliet er kalt for det glade budskap. Og ute i verden så kaller de det for det glade vanvidd, men vi kommer med det glade budskap. Og evangeliet er jo en stor konfrontasjon. Golgata kors er en konfrontasjon. Det er en velduft, en kristig velduft, men det er jo en duft av død for de som ikke vil ta imot Jesus. Så er det et forkynnende budskap at vi mennesker, vi må velge. Det er et himmel, det er en himmel, det er et helvete. Og vi kommer ikke som mørkemenn, for vi er jo lysets barn, vi er lysemenn, så det er løgn, det er der verden prøver å stemple oss med at vi er mørkemenn. Nei, vi er saltet som forhindrer forråtnelse, og vi kommer med lyset, for Jesus han er lys, og all god gave kommer fra lysenes far, så vi kommer med det lyset, vi kommer med det glade, vi kommer med gleden. Og evangeliet er jo det glade budskap. I 1. Tessalonikerne 5,16 så står det et ganske enkelt kort vers, og det lyder sånn: «Vær alltid glade!» «Vær alltid glade!» Ja, det er sannelig ikke lett å etterleve. Derfor så trykker jo Paulus på det at «Vær alltid glade!» For det er jo så fort å komme ned i dalen når vi begir oss med alle denne verdens bekymringer og alle problemer som kan komme på, så mister vi kanskje fokuset, og så mister vi gleden. Og i noen tilfeller så kan det være ganske alvorlig det å miste gleden, miste livsgleden, livsgnisten. Det er jo veldig, veldig alvorlig. Og noen medisinerer seg mot det, har lykkepillen og må bruke medikamenter fordi at man bare er tom og man er flat, og man bare lever på en sånn flat linje, kan du si. Jan Egil var jo inne på det litt her om torsdag. Men så vet vi at det finnes noe som heter glede, en ekte glede. Og det er jo forskjell på latter og morsomheter og sånne ting, men det skal vi jo snakke litt om, men de som har med den ekte gleden å gjøre, de ligger i evangeliet. Så i salme 45, vers 7, vi leste jo også i Hebreerne kapittel 1, eller vi sier det sist gang, jeg refererer til Jan Egil, det er jo, jeg må jo gi han litt kredit for å sette meg på sporet her, fordi at han hadde en veldig bra preken om glede. Og brevet til Hebreerne, kapittel 1, vers 9. «Du elsket rettferd og hatet lovløshet. Derfor, Gud, har din Gud salvet deg med gledens olje framfor dine medbrødre.» Det var jo det Ragnar sang i sangen her og var inne på. Som han nevnte her, at du elsket rettferd og hatet lovløshet, derfor Gud har Gud, din Gud salvet deg med gledens olje framfor dine medbrødre. Så den ekte gleden, den er ren, den er 100% ren. Og hvis den blir oppspedd og tilsmusset med ting som har med synd å gjøre, så er det ikke den gleden som Bibelen taler om. Det er en annen type kortvarig glede, om du vil. Men i salme 45, vers 7, vers 8. «Du elsker rettferd og hater ondskap. Derfor, Gud, har din Gud salvet deg med gledens olje framfor dine medbrødre.» Så her har vi et referanse fra Hebreerne, som Hebreerbrevet refererer da til denne salma, salme 45, vers 8. Det finnes en glede som setter i frihet
Og det en glede som vi stadig leser om, og det formanes i brevene, at vi skal alltid være glade og ikke være bekymret. Gleden i Herren er vår styrke. Og det jo sånn at er man deprimert og nede, ja vel, da man jo svak. Man har jo ikke krefter, hverken mentalt og ofte ikke fysisk, for vi hele mennesker, selv om vi ånd, sjel og legeme, så henger alt sammen i sammen. Og det er jo ikke godt å være superåndelig hvis man har sorg i hjertet sitt, eller har problemer med sinnet sitt, eller har ting i sjelen, problemer som man tenker på. Så er det ikke så lett å være veldig sånn maranatakristen og halleluja og alt det der. Men derfor så er budskapet i kveld at det finnes en glede, og det finnes, jeg kommer til å gi en fire punkter til slutt her om noen praktiske råd som du kan ta med deg på veien, hvordan du kan bli mer glad. For det gjelder oss alle sammen. Noen er nede i alvorlige ting som gjør virkelig at de må bare bryte bånd og lenker og komme ut i frihet og få gleden i Herren. Og det å bli frelst, det er jo å finne gleden. Jesus, han var salva med gledens olje. Og sist møte så ble det referert til å møte før der igjen, så hadde jeg jo det verset som står i Jesajas 61, så det går i en tråd dette her, at profetien om Jesus, som han selv taler ut i Lukas evangelium, kapittel 4, vers 18, her i Jesaja 61, Herren, Herrens ånd er over meg, fordi Herren har salvet meg til å forkynne et godt budskap for de fattige. Han har sendt meg til å forbinde dem som har et nedbrutt hjerte, til å utrope frihet for de fangene og frigjørelse for de bundne. Så her ser vi det veldig tydelig hvilket oppdrag Jesus er på. Og Jesus, han er på oppdrag her i kveld for å løse bundne, de som har et nedbrutt hjerte, til å utrope et nådens år for Herren og en hevnens dag for vår Gud, til å trøste alle sørgende. Så her har du 2000 år mellom i samme verset her. Distanse, det at Jesus kom med evangeliet for 2000 år siden, og så kommer han tilbake med hevnens dag. Han kommer med i trengselstiden, og han kommer til å etablere tusenårsrike. Det kommer snart til å skje. Men midt i dette her så står det altså til å utrope et nådens år for Herren og en hevnens dag for vår Gud, til å trøste alle sørgende. Da er vi plutselig på terskelen til tusenårsriket. Det har vært 7 år med forferdelig trengsel her, og jødene, de har blitt jagt av antikrist inn i Edom som Moabs land, og det har vært en enorm forfølgelse både mot de som tar imot Jesus i trengselen og de som er jøder. Så her kommer Jesus tilbake for å trøste alle sørgende, til å gi de sørgende i Sion hodepryd i stedet for aske. Her med midt inne, rett etter trengselen, når Jesus kommer og redder sine. Til å gi de sørgende i Sion hodepryd i stedet for aske, gledens olje i stedet for sorg, lovprisningsdrakt i stedet for en avmektig ånd. De skal kalles rettferdighetens terebinter, Herrens plantning til hans ære. Og sist søndag, den kommer jeg på YouTube, så prater vi om den åndelige garderoben, der vi har rustningen blant annet, og vi har lovprisningsdrakten, og vi elsker vel lovprisningsdrakten. Den er mye mer komfortabel å ha en tung sånn middelaldersk rustning på seg, vet du, når du må kjempe, men det må vi av og til. Men lovprisningsdrakten, den burde vi bruke mye, mye mer. Så få med deg den talen om ikke du hørte den. Men Jesus, han kommer med glede. Når Philip kom til Samaria, forkynte evangeliet, drev ut demoner og helbredet syke, så står der konklusjon på slutten av den passasjen i Apostlenes gjerninger, kapittel 8, så står der at det ble stor glede der i byen, står der. Det er bare et resultat av at når Jesus kommer, så blir det stor glede. Og jeg har alltid erfart det når vi har vært ute og herjet på med kampanjer og korstog, og vi har forkynt evangeliet, tusen har blitt frelst. Det blir alltid glede der. Og så har du alltid de der som blir sure og sinne og ikke vil ha dette her. Og sånn var det for Jesus, sånn er det for oss, sånn vil det alltid være til Jesus kommer tilbake. Men saken er at det er mange mennesker som tar del i gleden som finnes i evangeliet. Når Jesus kommer, så blir folk glade. Folk blir ikke deprimerte, de blir ikke nedbrutte. Når Jesus kommer, when Jesus comes to town, da skjer det ting.
Sånn var det vel for blinde Bartimeus, sånn var det for Zacchaeus, sånn var det for alle mann som møtte Jesus. Så var det et håp som ble tent at Jesus kommer. Det var som en vårvind feide over hele området når Jesus kom. Bokstavlig talt, fordi at tusener fulgte han. Var han i byen, så var det tusener der. Var han i ødemarken, så var det tusener der. De fulgte Jesus fordi at han tente håpet i massene, og han tenner håpet i den enkelte den gang. Og han gjør det i kveld. Han tenner et håp, en gnist. Og i kveld, om du er nedbrutt i din ånd, og kanskje du har vært sånn langvarig over faktisk flere år, og du kjenner det at gleden er borte, jeg har ikke den gleden lenger, du kan le av morsomheter og så videre. Salomos ordspråk forteller om at du kan le og ha latter, og likevel så kan hjertet være fullt av sorg. Og kanskje du er her i kveld som akkurat føler deg at du har et hjerte som er sorg, og du kan glimte til og le litt innimellom, men stort sett så er du bundet akkurat i det at du har en sorg i ditt hjerte som ikke du kan sette navn på. Det er mange sånne mennesker i sånne situasjoner. Det var det den gangen, mennesker som hadde sorg på grunn av forskjellige omstendigheter. En ung kvinne som var blitt grepet i hor og hadde en forferdelig situasjon å forholde seg, inntil Jesus kom og sa, den som er uten synd kan kaste den første stein. Og der er det også, møtte hun nåden, hun møtte frelseren. Og i kveld så kan du møte nåden, du kan møte frelseren, om du er ute på nettet eller her inne i kveld. Der Jesus kommer, så er det alltid glede. Alltid glede. Det blir alltid håp, det blir alltid entusiasme, det blir alltid følelser i sving. Noen blir sinna, noen blir irriterte, noen forlater skuta, mens andre opplever ekte, sann glede, der gledestårer renner, der man blir møtt av Jesus. Jesus skaper følelser, fordi at Jesus, han er ekte, he is real. Han er her, han er en person, og han er her iblant oss akkurat her og nå, for å løse bånd og lenker. Gleder meg, du må bare vente til jeg kommer gjennom prekena, sånn at vi kan komme inn i ettermøtet, for det er det som blir spennende og interessant her i kveld. Halleluja. Jesaja kapittel 11. Så fristet til å bare ta en liten svingom, egentlig sånn litt runde. Men Jesus, han kom med glede. Hans rike består ikke i mat og alt dette her, men det består i ekte glede blant annet. Og han kom med glede. Han kom med frelse, han kom med alt det som godt er. Og Jesus, han kommer tilbake. Han kommer. Han som er nå vår ypperste prest. Han går i forbønn for oss. Alltid foran Faderens trone, så ber han for det her med. Han er presten vår. Han er den som gikk mellom Gud og mennesker. Han er den som tok straffen. Han er den som gikk til Golgata. Frelseren vår. Han er den som sto opp igjen. Han er vår ypperste prest. Og en dag så kommer han tilbake, og da kommer han ikke tilbake som ypperste presten, men han kommer tilbake som kongenes konge, for det er det han er. Halleluja. Han er ypperste presten nå, men han kommer som kongenes konge. Og han er kongenes konge, og han kommer til å manifestere sitt embete som kongenes konge, og skal herske i Jerusalem, på vår klode, sammen med oss. Gud med oss. Emmanuel. Halleluja. Emmanuel. Gud med oss. Og han kommer bokstavlig talt til å regjere i 1000 år før den vidunderlige nye jord og himmel kommer. I all evighet. Og da kommer selveste Gud, Faderen selv, til å senke sitt himmelske Jerusalem nedover det jordiske Jerusalem. Å, det blir, jeg bare kjenner gleden bobler, for en framtid. Endetidsforkynnelse, det er herlig forkynnelse. Er det ikke det? Så er det noen som presterer seg, og endetidsforkynnelse, det er skremmende. Vi må ikke skremme folk, liksom, at Jesus kommer tilbake. Og sin relasjon og forhold har man til Jesus da, og man blir skremt at Jesus kommer tilbake. Jesus, ånden og bruden sier, kom. Å, vi gleder oss til Jesus kommer. Gjør vi ikke det? Halleluja. Og så har vi fått en bit av himmelen. Vi har fått Jesus i våre hjerter. Han er nå her i våre hjerter. Og har du ikke Jesus i hjertet, så kan han komme inn i ditt hjerte i løpet av kvelden. Jesajas kapittel 11, vers 1. Men en kvist skal skyte fram av Isais stubb. Det var faren til David.
Og et skudd fra hans røtter skal bære frukt. Og Herrens ånd skal hvile over ham, visdoms og forstands ånd, råds og styrkes ånd. Det er noen som gir kunnskap om Herren og frykt for ham. Han skal ha sitt velbehag i frykten for Herren. Han skal ikke dømme etter det hans øyne ser, og ikke skifte rett etter det hans ører hører. Men han skal dømme de små i samfunnet med rettferdighet, og skifte rett med rettvishet for de nedbøyde på jorden. Han skal slå jorden med sin munns ris og drepe den ugudelige med pust fra sine lepper. Der har vi Hamagenonslaget, der har vi entreen inn til tusenårsriket. Rettferdighet skal være belte han har om liv, og trofasthet belte om hans hofter. Og så har vi tusenårsriket. Da skal ulven bo sammen med lammet, og leoparden legge seg hos skjeet. Kalven og den unge løven og gjøfe skal holde seg sammen, og en liten gutt skal gjete dem. Ku og bjørn skal beite sammen, og deres unger legger seg ned sammen. Løven skal lete halm og som voksen. Diebarnet skal leke ved hogger med sule, og det avvente barn skal rekke sin hånd utover basiliskens hull. Ingen skal gjøre noe ondt, og ingen ødelegger noe på hele mitt hellige berg, for jorden er full av Herrens kunnskap, liksom vannet dekker havens bunn. Det kommer et rike som er så vidunderlig godt. Det kommer et tusenårsrike her nede på jord, før den nye himmelen og den nye jord, og det kommer snart. Halleluja! Jeg gleder meg. Hele klima, det kommer til å bli klimaendring på jord. Hele klimaet kommer til å skifte fordi at Jesus selv kommer ned, og han kommer til å endre klima. Han kommer til og med til å endre naturen i folk, for det gjør han med alle som blir født på ny. Så blir vi nye. Vi blir nye mennesker. Den som raner banker for gjør ikke lenger det, fordi at Jesus frelste den bankraneren. Og så kan man ramse opp hvordan Jesus forandrer ting, forandrer mennesker, forandrer atmosfærer. Han kommer til å forandre klimaet på denne jord. Til og med dyreriket kommer til å bli få effekt av Jesus nærvær. Og her står det om hans sitt hellige berg, og der kommer til og med løven til å spise grass, om det gjelder hele jordkloden, eller om det gjelder akkurat rundt Jerusalem, for der kommer hans nærvær til å være så sterkt at løver kommer til å miste appetitt på de gnuene som går og beiter henne der, sånn at de takker med det grass i steden, litt sånn fastenes løver, Daniels løver, for å si det sånn. Så det blir en forandring. Og du finnes her i kveld, min venn, som trenger en forandring i livet ditt. Og da er jeg så veldig glad for at jeg har svaret for det. Jesus Kristus. Halleluja. Han er svaret på alle ting. På din situasjon. Vers 10, samme kapittel. Jeg er fortsatt i Jesajas, kapittel 11. På den tiden skal hedningefolkene søke til Isais rot. Det er Jesus som står som et banner for folkeslag, og hans bolig skal være herlighet. På den tiden skal Herren enda en gang rekke ut sin hånd for å vinne tilbake resten av sitt folk, de som blir berget fra Syria og Egypt og Patros, Etiopia, Elam og Sinar og Hamat og Havets øyer. Han skal løfte et banner for folkene, han skal samle de fordrevne av Israel og sanke de spredte av Juda fra jordens fire hjørner. Og akkurat det verset, det finner du igjen i Matteus evangelium kapittel 4, vers 24, vers 30. Det er at Jesus kommer med skyene i all sin herlighet sammen med alle sine engler. Og så kommer han til å samle sine utvalgte fra øst og vest, fra nord og sør, fra alle jordens fire vindretninger, kommer han til å samle de utvalgte. De som tror at vi skal gjennom trengselen, de tror at det er der vi rykkes opp. Men etter Bibelens eget ord, så er det sånn at det er alle jødene som er de utvalgte, som skal samles sammen der. Alle som er spredt og antikrist og jakt deg rundt forbi, det kommer han til å samle fra hele kloden inn når de skal regjere sammen med han fra Jerusalem. Han skal trøste de sørgende, i stedet for aske, så skal han gi deg hodepryd. Han er der, han skal lage en vei, han skal tørke ut Nilen, og han skal føre deg fra Assyria-området, han skal føre deg fra Egypten, han skal føre deg fra Etiopia, overalt, så kommer han til å føre jødene hjem. Det er profetier på profetier på profetier. Jeg leste en liste på 35 skriftsteder som sier at jødene skal hjem. På den dagen så skal han samle alle fra jordens fire vindretninger. Ja, det er da. Men det har jo allerede begynt. For på 80-tallet, ja, fra staten Israel ble opprettet i 1948, så begynte jødene å vende hjem. Og på 1985 og videre oppe på 90-tallet så kom det tusener av jøder hjem. Det har begynt. Det har begynt. Og så tar Jesus resten når han kommer. Det som Henrik kommer seg til han.
wow, vi er så nærme. Og når jeg prater om de her tingene, ja, så blir jeg glad. Vi er på vinnerlaget. Du som bare ser mørke, det er jo løgn. Har du tatt imot Jesus, så har du en lys framtid. En herlig, vidunderlig framtid. Ekte glede. Jeg skulle egentlig til kapittel 12. Jeg bare tror jeg bare svinger om der. På den dagen skal du si, jeg takker deg, Herre, for du var vred på meg. Dette er Israel som sier det, men vi kan si det samme. Og det er i samme settingen, og Jesus akkurat har kommet tilbake. For du var vred på meg, men din vrede hørte opp, og du trøstet meg. Se, Gud er min frelse, jeg er trygg og frykter ikke. For Herren, Herren er min styrke og lovsang, han ble meg til frelse. De skal jødene si når hvert et øye skal se om, og de skal skråte sort om, og de ser han kommer tilbake. Men sannelig så er det vår sang, vårt ord, akkurat her og nå, vi som har tatt imot Jesus. Dere skal løse vann med glede av frelsens kilder. Akkurat det verset de brukte det under løvhyttefesten. På den siste store dag i høytiden så sto Jesus fram. Og da hadde akkurat ypperste presten hadde gått ned fra tempelet sørover mot Davids stad. I den sørlige delen av Davids stad der ligger Siloa-dammen. Den dammen som Jesus sa til den blinde. Han klinte sånn spytt og deig og jord og leire i øynene hans. Og så gå og vask deg Siloa-dammen, og der ble han helbredet. I den dammen, det er sånn, der gikk ypperste presten ned under løvhyttefesten, så tog han to sånne gullkar eller øser, og så øste han opp det levende vann, sa de, og så gikk han opp til alteret i tempelet, og så helte han det utover der, og så øste de det, og så ba de bønner om at Gud måtte velsigne høsten og avlinger og alt sånne ting. De hørte med der, og så leste de akkurat det verset der, skal løse vann med glede av frelsens kilde. For dem var det bare et ritual. Men for oss i dag, så er det ingen ritual. Det er en virkelighet. Vi øser vann fra frelsens kilder. Der skal løse vann med glede av frelsens kilder. Og det er akkurat det vi alle sammen skal gjøre i kveld. Ikke vente i morgen. La oss gjøre det i kveld. I kveld, dere skal øse vann med glede. Øse vann med glede. Jesus sto i den settingen, når presten hadde gjort sine ritualer, lest dette verset, så sto han fram. Jeg er det levende vann, kom og drikk av det levende vann. Så talte han om det levende vann. Det vann han talte om, det levende vann til kvinnen ved Jakobs brønn. Det levende vannet, det som blir innlagt her, sånn. En kilde som bare strømmer fram. Og så har vi alle sammen kilden som har tatt imot Jesus, men om ikke vi, om vi glemmer å drikke, så blir vi så svake. Men i kveld skal vi drikke den. Og dere skal si på den dagen, takk Herren, påkall hans navn, kunngjør hans gjerninger blant folkene, forkynn at hans navn er opphøyet, syng Herrens pris, for herlige ting har han gjort. La hele jorden få vite det, rop høyt og juble, dere som bor på Sion. Stor er Israels hellige midt iblant dere. Ja, takk og lov. Takk og lov. Det finnes legedom. Det finnes legedom for det, min venn, som har vært uten glede i alt for lang tid. Det ble litt bibelvers, men vi gønner på. Johannes, 1. Johannes brev, vers, kapittel 1, vers 3. Det som vi har sett og hørt, det forkynner vi for dere. For at også dere kan ha samfunn med oss, og vårt samfunn er med Faderen og med hans sønn Jesus Kristus. Dette skriver vi til dere for at deres glede kan være fullkommen. Så Johannes, han vil at vi skal ha en fullkommen glede. Ikke 30-fold, ikke 60-fold, 100-fold, av full pott, liksom. Utnytte det fulle potensialet. Og hvordan kan vi ha fullkommen glede? Jo, det har med samfunnet. Med hverandre, samfunnet med Gud, samfunnet med Jesus Kristus. Samfunnet, fellesskapet, relasjonen, det intime, der ligger den ekte gleden. Og for å kunne ta det intime med Gud, vår far i himmelen, så må det ikke være noe synd, det må være renhet. For det var jo sånn at Jesus, han var salva
framfor sine medbrødre med gledens olje. Han, fordi han hatet urettferdighet, elsket rettferd. Det å lifle med synd, det å klappe over det og ikke ta så nøye på det, da er det omtrent umulig, eller det er 100% umulig å ha den ekte gleden bevart i livet. Den ekte gleden. Ordspråkene 15:13. Et glad hjerte gjør ansiktet lyst, men hjertesorg bryter ånden ned. Det er usunt å ikke ha glede i livet. Veldig usunt. Hvordan kan vi ha den ekte gleden i livet? Jo, når vi hater det Gud hater. Så er det noen som skriver, vet du, de skriver pepper og meg med masse forskjellige. Gud kan ikke hate, han er bare kjærlig. Gud hater synd, det er mye Gud hater. Han hater urettferdighet. Så, som vi ser, det blir litt Bibelmaraton, men i Åpenbaringens bok, Johannes Åpenbaring, kapittel 2, vers 18, så er det kommet inn noe vondt i menigheten Thyatira. Og det var jo så mye bra, men det var noe som var kommet inn, og noe som, når synden kommer inn, så går gleden ut, for man kan ikke bevare den ekte gleden. Man kan ikke øse av frelsens kilder med glede hvis man har synd i liv, eller tillater synd i sitt personlige liv, eller i menighetens liv. Og sånn var det i Thyatira, og skriv til englen for menigheten i Thyatira, dette sier Guds sønn, han som har øyne som en ildslu og føtter som skinnende kobber. Jeg vet om dine gjerninger og din kjærlighet og din tjeneste, din tro og tålmodighet og dine siste gjerninger som er flere enn de første. Så dette var jo kjempebra for en menighet som levde i kjærlighet, og det er gode omsorgsfulle, og det var ikke måte på. En flott liste som Jesus kommer med her. Men vers 20, men jeg har imot deg at du tåler kvinnen Jezabel, hun som sier at hun er en profetinne og som lærer å forføre mine tjenere til å drive hor og ete av Guds offer. Jeg ga henne tid til å omvende seg, men hun ville ikke omvende seg fra sitt horeliv. Se, jeg kaster henne på sykesenger, de som begår ekteskapsbrudd med henne, eller hor med henne, skal komme i stor trengsel hvis de ikke omvender seg fra hennes gjerninger. Hennes barn vil jeg rykke bort ved død, og alle menighetene skal kjenne at jeg er den som gransker nyrere hjerter, og at jeg vil gi hver av dere etter hans gjerninger. Så midt i denne menigheten som hadde alt på stell til punkt og prikke, med unntak av at de aksepterte en kvinne som var en bokstavlig talt en kvinne her sånn, men Jezabel sånn har vært i årtusener for tidenes morgen, men her var det en kvinne som lærte visse ting. Og på den tiden så hadde det vranglærer som kom inn i menigheten, gnostisisme, hellenisme, de hadde forskjellige greske filosofier og ting som kom inn, og så hadde de evangeliet, så de blandet kristendom, jødedom, greske filosofier, alt sammen, og så var det mennesker som Jezabel som spesielt lærte at dette var greit, at man kunne tilbe avguder, og man kunne bare mikse dette i sammen, akkurat sånn som det er i dag. Der ordet kjærlighet plutselig er mikset sammen med de som har med perversiteter å gjøre. Og det er klart at hvis man skal være kristen, være født på ny og frelst, ja vel, så er det visse ting som er anstøtelige og avskyelige for oss, for det er avskyelige for Gud, og da virker det sånn, for når vi øser av frelsens kilder med glede, så blir vi hele, og vi blir rene, og vi kan ikke bevare den gleden i våre liv, om vi tillater synd eller tenkninger og ideologier som kommer inn. Er det noe Gud hater, så er det stolthet. Hovmod står for fall, men Gud, den ydmyke, han gir for nåde. Stolthet, det er farlig. Stolthet er noe av det styggeste syndet du kan finne i Bibelen. Og i dag så har vi paradene i våre gater med det store bannet stolthet, pride. Det er en selvfølge for oss som er født på ny at det hører verden til. Men så finnes der Laodikea-menigheter og Laodikea-kristne som tar akkurat som den gang gnostisisme og alle de vranglærene inn, og så blander man de sammen, og så mister man gleden,
kraften, salvelsen, og så blir man en humanetisk klubb som alle andre velmenende klubber som har det første som Jesus sa, at jeg vet om dine gjerninger, din kjærlighet og din tjeneste og så videre, og det er så flott og det er så bra alt sammen, men hvis ikke vi holder vår sti ren og hater det Gud hater, elsker det Gud elsker, så kan vi heller ikke ta del i den ekte gleden. Den ekte gleden. Og når en menighet kommer inn i sånt et spor, så blir det religiøst. Og når salvelsen skulle komme, så blir man sinna. Men i kveld så øser vi av frelsens kilde med glede, med glede, med glede. Vi snakker om den ekte gleden, det å bli født på ny, bli frelst. Ha Bibelen som øverste autoritet i vårt liv. Uansett hva verdens propaganda sier, for verden har jo alltid hatt feil. Massen har alltid hatt feil. Man kan ta historie på historie på den tiden, jeg husker ikke navn på, men han stakkaren av en lege som fant opp det at det var så mange som døde under fødselen, vet du. De døde som fluer. Og så fant han ut at de må vaske hendene, vet du. Det var jo bakterier og alt mulig. Og han ble stemplet som gal, vet du, rett før de spør han inne på galehus. Alle andre sa at han var dum. Og så kan man ta eksempel på eksempel gjennom hele historien. Massen av sjelen rett. Det finnes en glede. En ekte glede. Og jeg tror at du er her i kveld som trenger å få tag i den ekte gleden. Jeg tror at dette budskapet er for deg. Den ekte gleden. Og jeg tror at du er her som ikke nødvendigvis er under dette her, som har med at du har tillatt synd i livet ditt. Det er ikke det som er årsaken til at ikke du er glad. Men det er bare det at, det er kanskje ingen som vet det, men det er bare Jesus som vet det, og det er bare Jesus som kan lege deg og helbrede deg fra det. Jeg benytter enhver god anledning til å få meg en latter, hvis jeg kan. Jeg har funnet ut at livet blir mye bedre, blir mye morsommere å leve. Så mine yndlingsaktiviteter så ligger alle. Og det er veldig sunt, for jeg har sett sånne vitenskapsprogrammer, jeg kan ikke alle de faglige uttrykker, men det produserer visse kjemiske stoffer i kroppen, endorfiner eller ja, alle de her navnene. Inger Tomine kan sikkert masse om det der. Mange, alle som er sykepleier, de vet dette her. Så noe som heter dopamin, det høres jo ut som narkotika eller noe sånt, men det, jeg har ikke forstand på det, men jeg skjønner jo det, at når man ler, så frigjør man visse kjemiske ting i kroppen som er sunt, og som gjør deg sterkere og friskere. Derfor, mennesker som er syke, det er veldig bra at for eksempel barneavdelingene, der kommer det inn en klovn, for at ungene skal, syke barn skal få le, fordi at det er sunt, og man friskner til når man ler. Det er jo ikke den ekte frelsesgleden, men Gud har nå en gang skapt oss sånn med en evne til å le, og det kan jo brukes vondt, og vi ser jo komikere i dag som harselerer, og som har ingen begrensninger på å være vulgære eller noe som helst. De spotter alt som tenkes kan, både konger og myndigheter og guddommer, og det vet ikke hva. Alt unntatt Allah, det er det ingen som tør å harselere med, men Gud, han blir harselert noe voldsomt med av de av komikerne, og det er sarkasme, og folk sitter og ler og skratter. Det er ikke den type latter er til og med usunt, for at når du ler av noen som lider av den spøken, så sitter du igjen med en bismak, en vond bismak etterpå, selv om du lo du er da. Så latter og glede må brukes med sunn fornuft. Sist møte, tror jeg det var, så ba jeg en fin bønn før jeg prekte. Gud, må det bare være ditt ord, og bare ditt ord som kommer ut av min munn, og ingenting annet, vi vil bare ha det. Nå ligger liksom, og bare du, Gud. Amen. Og så sitter jeg bilen på vei hjem, og så sier Eva, du Inge, sa hun, her ba du den bønnen, la det bare være ditt ord, og så forteller du en svenskevits.
Okej då. Problem. Det blev det lite inget där, ja. Men saken är det att hvis du tar en familje och den familjen aldrig ler, så blir det ju hakket för barnevernet kommer, alltså då är det ju nog galt. Och det världen och sunt det är i en familj, en menighet och le. Och vi har lov till att bruka svenskene på det, alltså det tror jag är helt grejt för Gud. Jag ska höra med Rickard Albertsson. Han fortæller norske vitser till mig, så då regner jag med att jag kan ta någon vitser igen mot svenskene. Men det är sunt att le. Och det är väldigt bra, för det att vi är ånd, själ och legeme. I ånden vår så kan vi öse med glädje av frälsens kilder, och det är en äkta sann glädje. Vi ser ju för oss Jesus som väldigt sån dyster på ett vis i alla malerier och sån. Senare år så har vi fått malare som maler Jesus där han smiler, men upp igenom historien så är Jesus väldigt allvarlig och sån. Men han var salva med glädjens olja, och den glädjens olja, det är en styrke som bär igenom. Jag är säker på att de hade det göj, de ser mellan mig, Jesus och disciplinerna. Det står det ju ingenting om. Men jag tror nog de hade det göj rent sån själske. Men den glädjen som vi öser av i frälsens kilder, den är så stark, för det att när du och mig har en dålig dag så, och allt är nere, så kan man i alla fall slå sig till ro med den tanken att men jag var frälst. När du får den regningen i posten som eller skattesmäll eller något sånt, och bara världen rasar i samman, det rök sydenturen liksom, du fick skattesmäll i steden. Så kan man lägga bort regningen, så kan man lyfta henne och så kan man välja tack och lov. I alla fall frälst. Det har ju detta ingenting. Av och till, vet du, man kan ösa av Guds ord, så kan man känna denna glädjen. Den bærer, det er en styrkegleden. Men kjedelen, den trenger jo litt moro. For det er sunt for kroppen. Alt henger jo litt sammen. Vet du, jeg gjør for noen er veldig sliten og nere. Det er rart når du blir fysisk trøtt, og du har jobbet beinhardt, og masse samtaler til, og alt sånn, vet du. Og du har fem tappte anrop, og når du ser på det, så er det, ja, det er i hvert fall en time per anrop, hvis jeg ringer deg opp nå, liksom. Det er, så, jeg orker ikke det kveld, og det bare, og så tenker du. Når du er trøtt, så blir liksom alt så svart. Alt ble, du blir bare så, du ser mørkt på alt. Så er det det, og så, og da har du bare fokus på alt det vanskelige, og alt det er så tungt, og sånn og sånn. Så jeg har jo lært lysa på ganger, lært å kjenne meg selv, så når jeg er der, da klarer jo ikke jeg å være så åndelig og ta to timer i bønn eller prisning heller, vet du. For da er jeg så trøtt. Da setter jeg meg igjen i sofaen, og så slår jeg på, finner jeg noe på YouTube som søker for noe som heter Pulling Chair Pranks. Det er noen driver og drar stolen under folk og sånn, og da ler jeg, så jeg holder på å dette under salongbordet, vet du. Jeg ler og ler, og resten av familien kommer inn og kikker og dumper meg og går ut igjen liksom, til skal bli ferdig, og jeg ler og ler og ler og ler, og plutselig så ser jeg ganske lys på livet etterpå det. Så det kan gjøre susen. Nå er det forskjell på toleransegrenser, og damene er jo litt mer sånn. Når de ser noen som drar stolen unna en annen, liksom, så er det, å, staka, mens vi menn, vi står, vet du, det er jo kjempegøy, vet du. Og det har jeg merket når vi er på kampanjer. Håkon, du var med på kampanjer. Nå har jeg ikke spurt om tillatelse, så jeg ber heller om tilgivelse etterpå. Men Håkon var med på en av våre kampanjer i Pakistan, og Geir Wilhelmsen var med, og da er det gøy. Det er kjempegøy, vi var bare gutter. Og det er noe med salvelsen, og hver gang vi kommer hjem og skal spise sånn, etter en kampanje, og mange blir frelst, helbredet, masse har skjedd, og så glad vi er, vet du. Og vi ler, og vi vitser, og vi tuller, og alt er morsomt, vet du. Og vi er så høye. Og vi har alltid, hvorfor er vi sånn? Og da har vi kommet til det at det er bare en bivirkning av Guds nærvær og salvelse. Man blir bare glad når man er midt i smørøyet, midt i Guds herlighet. Amen. Men en gang, vet du, så etter en, vi hadde spist kylling hele uka, vi spist kylling, og det er hver gang vi er der. Det er kylling til frokost, det er kylling til lunsj, det er kylling til kveldsmat. Så det er kylling alltid forskjellige. Det er tandoori chicken, og det er tikka masala chicken, og det er alltid chicken. Og det er ikke sånn der tjukke kyllinglår som vi har. Det er en sånn sports chicken som er hyltrimmet, vet du, så det er bare skinn og bein.
Så jeg var så lei av kylling, vet du. Så jeg, jeg bare snakket og tenkte å komme hjem til Eva for ordentlig mat. Og jeg kom hjem, vet du. Og kommer inn i stua. Ja, det lukta middagen, og det var kylling. Og jeg bare, jeg åd med lange tenner og skrøyte av maten, vet du. Og så, nå har det gått en stund, så sa jeg, neste gang jeg kommer fra Pakistan, så prøv med kjøttkaker eller noe sånt. Det visste ikke hun, stakka. Men vi var i Pakistan. Og vi var så lei av kylling, så vi fikk mast å se denne familien vi bodde hos, at nå går vi på McDonald's. Den er forresten brent ned en gang. Hope tøyer. Etter en kampanje som var der, noen venner av oss som var der. Men når vi var der, var den bygd opp igjen. Så, eller om det var etterpå, det husker jeg ikke Håkon. Vi var i hvert fall på McDonald's. Og vi var så slitne, og vi var så trøttene. Endelig skulle vi ikke ha kylling, liksom. Det var ikke kyllingburger da, da var det ordentlig burger også. Og så kom vi inn, og så setter jeg meg ned, og alt dette får jeg se i full panorama, utsikt, altså. Jeg får se alt sammen. Det som da skjer, det er at vi hadde jo han, Stefan, han var med oss, vet du. Og så går han var så trøtt, vet du, og svett med alle, gør svett og sliten. Der var en stol, så han tar stolen, vet du, og setter der og går foran stolen og skal sette seg. Og der kommer Håkon like bra, like i svima som oss alle sammen, vet du. Og han tenker, det var en stol, liksom. Og så, nå blir det sakte filmet, bare sånn at jeg får alt sammen. Og så planlegger jo da Stefan å sette seg ned på denne stolen. Han kommer bak, ser ikke Stefan, eller han registrerer ikke Stefan, han er bare fokuset på stol, og så han tar stolen og tenker, der tar jeg en stol, og da går Stefan ned, og akkurat det han er halvveis ned, så reagerer Håkon lynkjapp, nei, jeg drar stolen unna Stefan, nå går han ned med et smell her, så jeg må gjøre det godt igjen, så han prøver å sette han under igjen, men han er litt for sen, så han kommer midt på ryggen, så han skreller hele ryggraden, og der ligger han rett ut på gulvet i pomfrifettet og bare, og så er det en pakistaner med en sånn svær turban, vet du, og sånn skikkelig sånne morske øyne, vet du. Og jeg lo i to dager, vet du. Når jeg var på badet i dusjen, så lo jeg. Og Geir ville som gikk, og er det ikke? Det er stolen, vet du. Og jeg lo, jeg så dette her for meg. Og det var en av de beste turene, altså, mye på grunn av denne stolen der. Det var mange som ble frelst. Takk, Håkon, jeg glemmer aldri den der. Det sitter meget spigret. Men frelsens kilder, det er for ånden, men sjelen trenger ut i glede og latter og liv. Det er veldig sunt med humor. Ren, ordentlig, bra humor, som ikke driter ut andre og sånn, men humor, litt sånn, vi har ikke annen mor enn den lager andre, heter det. Så det er godt, det er ikke lett å komme helt utenom det. Men jeg pratet med en pastor som hadde en skikkelig smell i både liv og tjeneste. Han var helt nede, deprimert, og alt var ødelagt. Så kommer han inn på et møte på begynnelsen av 90-tallet, sånn en vinja menighet, han sitter på bakerste benken, så kommer bare Gud og møter han der, og så begynner han bare å le, og han ler, og han ler, og han ler. Og etter det så var han fullstendig helbredet for depresjon og alt som hadde vært, og kom tilbake igjen som menneske, tilbake i tjenesten og har vært der siden. Han bare ble helbredet, for han lo seg frisk, for å si det sånn. Og det kan den hellige ånd gjøre. Man kan aldri kopiere noe sånt, men den hellige ånd, han kan gjøre det. Det kan sitte noe, et fest i sjelen, og så kommer doktor Jesus. Og så gir han sin himmelske dose med lysgass, og så løser det seg opp alt sammen, og så får man del i den gleden der. Jeg kan gi deg noen punkter til hvor du selv kan komme inn i glede, og som du selv kan komme inn i glede. Jeg skal gjøre det. Men jeg tror at i noen tilfeller så må bare Jesus gjøre det. Ingen menneske kan gjøre det. Og jeg tror at det finnes noen her i kveld som virkelig trenger å bli glad igjen. Virkelig trenger å kjenne glede igjen i sitt liv. Ordspråkene 17:22, et glad hjerte gir legedom, men en motløs ånd tar margen fra benene. Et glad hjerte gir legedom. Benytt enhver anledning til å få en god latter. Jeg satt i sofaen og lo her. Og ler du altså, Eva? Nei, jeg har så livlig sånn fantasi. Jeg ser filmer, vet du. Det er veldig bra i det profetiske, for du men jeg er sånn seer, vet du. Nei, jeg ser det for meg på plattformen her i Moria, at du tar wumba, det moves, og så satt jeg lo av det, og igjen himler meg øya, og venter på at det skal gå over.
Men hvem er det som har det godt? Det er jo meg. Eva har det ikke så godt når jeg begynner med det der. Men fire ting til slutt. Fire ting som du kan gjøre for å rett og slett ha glede som livsstil. For vi glemmer det så ofte. Punkt nummer en. Ta en kvalitetsbestemmelse. Salme 103. Min sjel, lov Herren. Du tar kontroll over ditt sinn, over dine tanker. Hvis du begynner å tenke mørke tanker, du tillater det ikke. Da kobler du ut, og så setter du på en sånn der skjulkamera på YouTube, eller noe sånt, og så ler du det. Paulus og Silas ble piska og slått, satt i fengselet, og gjorde de for noe. De fokuserte ikke på de verkbruddende ryggene, men de begynte å prise Herren, og så sprang lenkene av, så ble de løst, og så gikk de ut av fengselet der sånn. Paulus og Silas, de valgte, de sa til sin sjel, min sjel, lov Herren og alt som i meg er, lover hans hellige navn. De to en kvalitetsbeslutning, at jeg nekter å gå gjennom livet som en hengehaue. Jeg kommer ut i full blomst i den gleden som Gud har skapt meg til å leve i. La ikke tyven stjele gleden ifra livet ditt. En husker han sa det, så regner det i dag, sa han. Han var så bitter. Det regner i dag, men når det regner det i morgen. Og da sier vi, halleluja, da er det inne da. Da får vi gjort noe inne, da får vi kost oss. Da er det andre muligheter. Om ikke du får reist ut og gjort noe i hagen eller noe, et eller annet sånt. Se alltid muligheten der. Punkt nummer en, ta en kvalitetsbeslutning. Min sjel, lov alltid Herren. Så får du nummer to, før vi avslutter. Feire hvert et bønnesvar. Feire hver en seier. Om det er små seire, så feire det. Johannes 16, 24. Hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn. Be og dere skal få, for at deres glede kan være fullkommen. Så Jesus han sier, be, sånn at dere kan få bønnesvar, for da blir dere glad. Og det er jo sånn at det er omstendighetene som ofte gjør oss ulykkelige eller lykkelige, glad eller triste, så er det omstendighetene rundt oss, og det er nå en gang sånn at når vi får bønnesvar, ja vel, så blir vi glade, og da blir gleden vår fullkommen. Israelittene bomma på det i det de kom ut av Rødehavet, og så begynte de å klage på at de fikk ikke mat og vann og drikke og alt dette her, og så begynte de å knurre mot Gud, og så hadde de glemt seieren. Gud ble sinnet på dem for det. De hadde glemt at de gikk igjennom Rødehavet. Tenk om de kunne feire de litt lenger. De gjorde det og danset med tamburiner, men dansen stoppet fort når de blir sultne. Men hver en dag så kan du feire. Og jeg tenker som så at, å, jeg er så stresset, jeg har så mange ting og sånn, og i stedet for å tenke det, ja, jeg skal i hvert fall gjøre den tingen, og den, kanskje jeg rekker tre ting, og når jeg gjør en liten praktisk ting, så setter jeg meg ned kanskje med en kopp kaffe, og så feirer jeg det. I dag har jeg i hvert fall gjort det. Halleluja! Og så tenker jeg ikke på de 17 andre tingene jeg egentlig skulle ha gjort. Ja, ja, men da tar jeg en til. Og så tar jeg punkt for punkt, og så feirer hvert punkt med halleluja, eller en kopp kaffe, eller jeg går inn til Eva og sier, nå tar vi 5 minutter, og så tar vi en kaffe, og feirer fremskrittet i min daglige dagsplan her. Bli en som feirer seieren. Alle seire, små seire, hvert et bønnesvar. Husk, skriv ned gjerne bønnesvar. I dag velsigner Gud meg, så takker du Gud for det. Og jo oftere du har fokus på bønnesvar, så blir din glede fullkommen. Nummer 3. Vær flittig og pliktoppfyllende. Gi alle da, tenker du. Ryddighet skaper fred og tilfredsstillelse. Det er en glede ved å mestre ting, fordi Gud er en ordens Gud. Et menneske som er lat, er ofte ulykkelig. Og hvis han er lat og lykkelig, så er han dum. Da er han kort. Da er det i hvert fall ille. Ordspråkene, kapittel 31. 31 kvinnen. Vers 25. Kraft og verdighet er hennes klær, og hun ler av den kommende tid. Det er ikke det at ha-ha-ha, liksom. Men det er det, på engelsk så står det litt bedre, at nå kommer inn i sin fremtid, Så er hun full av latter og glede. Hun bare kommer inn i fremtiden med latter, med glede. Hun åpner sin munn med visdom og kjærlig formaning på hennes tunge. Hun holder øye med hvordan det går i hennes hus, og dovenskapsbrød eter hun ikke. Hennes sønner står opp og priser henne lykkelig. Hennes mann står opp og roser henne. Her er det en kvinne som står tidlig opp og har allting på stell. Og det gjør at hver dag blir en glede.
istället för att åh, jag skulle gjort det. Rot. Sitt i ett rum med massa rot så blir du stressad, sur och gretten. Gud är nådens Gud. Punkt nummer 3 här. Vär flittig och plikt och fyll inte väl lat. Ha lite orden runt dig. Så blir du glad. Och kona blir varför glad. Det sista. Forkynn evangeliet. Apostlenes gjerninger 8, kapitel 5. Filip kom ned til en by Samaria forkynte Kristus for dem. De ga alle ark på det som ble sagt av Filip, da de hørte og så de tegnene han gjorde. For det var mange som hadde urene ånder, og de for ut av dem med høye skrik, og mange vannfører og lamme ble helbredet. Og det ble stor glede der i byen. Det ble stor glede i Pakistan. Når vi var der. Stefan gick ner och du stod där och hade skrällar ryggen, alltså det var både för själen och det var för köttet, målt jag på att säga. Det var för andligt. Det var stor glädje där i byn och vi reste dit och förkynte evangeliet. Så vi är alltid väldigt högt uppe, vet du, när vi är ute och förkynner evangeliet. Vi blir så glad. Och när människor blir glad, vi har en sån grej här, vet du, lite sån internt, men det gäller ju för alla, att varje gång någon i menigheten blir frälst så har vi dem trent, inte skriftligt men det står i statuterna till menigheterna, så går vi efter det mötet och så firar vi på McDonald's som är henne i höger här. Så det gör vi sist gång när du Inger tog emot Jesus, då var vi på McDonald's och så har firade vi med en kyllingburgare. Så jag hoppas så Lars säger han är någon som blir frälst, säger han, vet du, då ska han på McDonald's. Så vi har den, vi feirer den där. Men det finns en glädje som är äkta, som är ren, som är ren, som är ren. Eller ja, lovsångarna kan inte där komma upp. Åh, Jesus, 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 Jesus. Åh, Jesus. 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 Ibrasando. Kila masitoria stala la vasantoria. Brandoria, brandoria, brasando. Kila mantoria stala la vasanto. Brasando riacala la badori. Du som har tydningen, bara var förmodligen. Vi gleder oss stort til å ønske nettopp det velkommen til Grimstad og Himmelpartner Bibelskole 25. august 2020. Det blir et sted der Jesus kommer til å reise opp menn og kvinner for å ta evangeliet og bringe det ut til jordens ender. Himmelpartner Bibelskole kommer til å utruste nettopp det for en tid som denne. Vi tror at du kan høre Guds stemme. Og ikke bare tror vi at du kan høre Guds stemme, men vi tror det er viktig at du gjør nettopp det. For du er kalt til å formidle Guds hjerte og Guds tanker til mennesker i vår verden i en tid som denne. Derfor kommer vi i Himmelpartner Bibelskole til å gjøre det vi kan for å inspirere, trene og utruste deg i et sunt, profetisk miljø som er preget av Guds nærvær. Vi tror at Guds ord er det beste fundamentet et menneske kan ha. Derfor kommer vi på Himmelpartner Bibelskole til å gjøre vårt beste for å virkelig ta deg inn i åpenbaringen og kraften som finnes der. Så du kan oppdage din nye identitet i Kristus, bli kjent med ditt kall og ta større del i det oppdraget Jesus kalte oss til. Himmelpartner Bibelskole er knyttet til Himmelpartner sitt misjonsarbeid. I flere år så har Himmelpartner holdt kampanjer i Pakistan, India, flere land i Afrika, flere land i Europa, og i det senere år så har vi jo satset i Norge. Som elev på Himmelpartner Bibelskole så får du muligheten til å være med på team, det være seg i utlandet eller her i Norge, så kan du være med på et eller annet område. Det er mange avdelinger og forgreninger i arbeidet vårt, som for eksempel sang og musikk,
media, alt fra praktiske ting til å sette opp telt eller lage mat, til å be for syke, og hele spektret som har med det apparatet vi reiser rundt med, der trenger vi folk. Så vi vil veldig gjerne at du skal få lov å praktisere det som du lærer på vår bibelskole. Det får du også en mulighet til å praktisere der ute på feltet. Vi har tre tilbud til deg som ønsker å bli elev i Himmelpartner Bibelskole. Enten heltid i Grimstad, deltid i Grimstad eller deltid over nett. Alle elevene som går heltid hos oss kommer til å få en egen mentor. Vi ønsker å gå sammen med dem for å finne og for å hjelpe du inn på den veien som Gud har for akkurat du. Det er viktig at vi kjenner Gud og den tida som vi lever i. Verden trenger evangeliet mer enn noen gang. Du er herved utfordret og invitert til å delta på Himmelpartner Bibelskole, oppleve hvordan Guds ord kan forvandle ditt liv. Vil du være en av de som sier, Herre, her er jeg, send meg.